slett. Det var helt vilt, merket du gjorde det. Det er noe av det sykeste jeg har opplevd på den fronten, for å si det sånn. Og det som er så sykt, det er at jeg sykler til jobb hver dag. Det jeg tenkte var at meg og deg, da tar vi DBS-ene våre ut på en tur. Hva sier du? Nei, altså, det er kjekt å høre. Få det samme feedbacken tilbake, da. Ja, men det er just da kjekt. Da. Ta meg og deg, det er to sletende DBS-ene som jeg har i kjelleren. Og så ta... Nei, sant? Så da kan jeg sponsa. Jeg har en skikkelig god gammel DBS som står nede i kjelleren her. Og den er ferdig å pumpe opp, og så bare tar jeg og så facer deg en gang, altså, innen en time. Og så avtar og møter han nærmere, sant? Hva sier du? Ja, det er jo. Jeg er forelsket allerede. Jeg elsker deg. Ha det bra.